I denne videoen skal vi snakke litt om hva du må gjøre, og hvordan du må tenke når du skal dividere tall som har komma. Altså dele et kommatall, desimaltall, opp i mindre enheter. Da må du huske på at det er uendelig med plasser i plassverdisystemet, både foran og bak alle tall. Og du kan selv føre opp de her plassene i regnestykket når du trenger det. Det vil si at tallet 2 er det samme som det er tegnet under her. 0002, 0000000 i det uendelige. Her kan jeg fortsette så lenge jeg klarer. Men grunnen til at vi ikke skriver det opp selv om de er der, er jo for at vi skal spare tid. Og hvis vi ikke trenger de til noe, så er det jo ikke noe vits å skrive de opp. Men når vi skal dividere tall som har komma, eller at svaret får komma i seg, så er det viktig å huske på at det finnes plasser overalt i plassverdisystemet. Her har vi altså da to hele epler. Det eplet der, og det eplet der. Det blir 2 epler. Hvis vi skal dele det inn i 4 like deler, så kan vi vel se at det må bli 4 halve epler. Fordi de 4 halve til sammen blir 2 hele. Da har vi de 2 eplene igjen. Her er de skrevet med siffre 2, og vi vet at et halvt eple skrives som 0,5. Hvordan skal vi regne det? Vel, da er det viktig å huske at 2 også kan skrives som 2,0. Og jeg tror det er lettere å forklare hvordan vi skal skrive at vi regner det ved å bruke den australske metoden. Da gjør vi sånn. 4 inn i 2. Vel, hvor mange ganger kan jeg putte 4 inn i 2? Jo, det er 0 ganger. Det betyr at jeg får 2 i rest, som skal skrives på den neste plassen. Der. Og da er det greit at vi husker at det er 2,0. Ikke bare 2, men er uendelig med plasser på høyre side i plassverdisystemet. Vel, da blir det 20. Hvor mange ganger kan jeg putte 4 inn i 20? Og når jeg regner på den plassen som er på høyre side, så har jeg passert komma, og da må også svaret stå på høyre side av komma i plassverdisystemet. Ok, hvor mange ganger kan jeg putte 4 inn i 20? Vel, det er 5 ganger, fordi 5 ganger 4 er 20. Og da har jeg ingenting i rest. Da skal vi prøve å dele de her eplebitene i enda mindre biter. Det var altså 2 delt på 4 er lik et halvt eple, og det kan skrives som 0,5. Hvis jeg skal ta 2 delt på 8, så blir det halvparten så stor bit. Og et kvart eple er da halvparten av 0,5, eller 50, og det er da 0,25. Hvordan skal vi regne det? Vel, det er de samme 2 eplene som skal deles på 8. Ok, kan jeg putte 8 inn i 2? Nei, da får vi 0 der. Og så får vi 2 i rest, fordi 0 ganger 8 er lik 0. Og det blir 2. Da setter vi det på den neste plassen i plassverdisystemet, som er tidelsplassen. 20. Det står 0 der fra før, og med de 2 i resten så blir det 20. Hvor mange ganger kan jeg putte 8 inn i 20? Det burde være 2, fordi 2 ganger 8 er lik 16. Og 20 minus 16 er lik 4, og da setter jeg 4 på den neste plassen i plassverdisystemet. Det står 0 der fra før, og så setter jeg 4 ved siden av, sånn at det blir 40. Hvor mange ganger kan jeg putte 8 inn i 40? Vel, det er 5, fordi 5 ganger 8 er lik 40. Da har jeg 0 i rest. Så, hvor skal komma stå? Jo, i denne måten setter jeg opp på, så må komma stå rett over der det andre komma står som er der. Og jeg får 0,25 som svar. Da skal vi prøve å skrive det sammen med den norske måten å sette det opp på. Da er det litt trangt om plassen. Det skal jeg prøve å vise nå.
Det er altså da 2 delt på 8, og når vi har skrevet det på denne måten, så er det veldig lite å jobbe med akkurat der, innimellom bak toeren. Så jeg skriver det litt større, og så får vi se om det hjelper. Det er altså da 2 delt på 8. Kan jeg dele 2 på 8? Nei, da må jeg skrive 0. Og da må vi føre opp den første nullen selv, sånn at jeg får 2 i rest her. Jeg må trekke ned et nytt siffer, sånn at det blir til 20. Når jeg da gjør det, og passerer komma, så må jeg sette komma også i svaret mitt. Kan jeg nå dele? 20 delt på 8 er lik 2, fordi 2 ganger 8 er lik 16. Jeg får fortsatt rest. Da må jeg ha på et nytt tall som jeg trekker ned. Da blir det 40. 40 delt på 8 er lik 5, fordi 5 ganger 8 er lik 40. Da har jeg 0 i rest, og har regnet ut svaret. Det de fleste da gjør, er at de skriver ikke nye plasser i plassverdisystemet her oppe. Vi tar 6 delt på 8, som et eksempel. 6 delt på 8, går det? Nei. Da må vi sette på en 0. Da blir det 60. Kan 60 deles på 8? Ja. 7 ganger 8 er lik 56. Her er noe i rest. Ja, for 4. En ny 0. Kan 40 deles på 8? Ja, det burde bli 5, fordi 5 ganger 8 er lik 40. Altså setter de opp bare et nytt siffer, eller de bruker den neste plassen i plassverdisystemet uten å føre det opp i oppgaven her oppe. Hvis vi bruker den australske metoden, så er det plass til det. Da blir det 8 opp i 6. Kan 8 puttes inn i 6? Nei, det kan det ikke. Da blir det å bruke de her neste plassene. Ok. Da blir det 60 her. 7 ganger 8 er lik 56. Da har vi 4 i rest. Og setter det på den neste plassen. 5 ganger 8 er lik 40. Og vi har regnet opp oppgaven. Siden det var komma her, så må det bli komma der. Da skal vi ta et regnestykke som denne videoen egentlig skulle handle om. Hvordan dele desimaltall, eller tall med komma i seg, opp i mindre stykker. 14,07 delt på 6. Kan jeg dele 1 på 6? Nei. Da setter vi 0 først. Det skal vi egentlig alltid gjøre, men det er fort gjort at man hopper over det. Da blir det 14. 14 delt på 6 er lik 2, fordi 2 ganger 6 er lik 12. Da har jeg 2 i rest der. Så trekker jeg ned det neste sifferet, det er 0. I og med at jeg passerer komma nå, så setter jeg komma i svaret mitt også. Fordi jeg nå begynner å jobbe på høyre side av komma. 20 delt på 6 er lik 3, fordi 3 ganger 6 er lik 18. Da har vi 2 i rest. Da trekker jeg ned det neste sifferet, som er 7. Hva kan jeg dele? Hva er 27 delt på 6? Det burde bli 4, fordi 4 ganger 6 er 24. Da har vi 3 i rest. Og nå kommer det trikset fra i sted. Bare sette på en 0 til. For da vil vi nå jobbe på den neste plassen i plassverdisystemet. 30 delt på 6 er lik 5, fordi 5 ganger 6 er lik 30. Da har vi 0 i rest. Nå skal vi egentlig sjekke svaret, men jeg tar meg ikke tid til det. Så var det den australske metoden. 6 inn i 4,07. 6, kan det gå inn igjen? Nei. Da blir det 14.
Kan 6 gå inn i 14? Ja, det kan det 2 ganger. Det er lik 12. Da har vi 2 i reist. Setter det på den neste plassen. Da blir det 20. 6 inn i 20, går det? Ja, det går 3 ganger. Fordi 3 ganger 6 er lik 18. Da har vi 2 i reist. Jeg setter det på den neste plassen. Der, da blir det til 27. 27 delt på 6. Eller hvor mange ganger går 6 inn i 27? Det er 4, fordi 4 ganger 6 er 24. Da har vi 3 i reist. Det setter jeg på den neste plassen i plassverdisystemet. Der står det en hemmelig 0, sånn at det blir til 30. Og hvor mange ganger går 6 inn i 30? Jo, det er 5, fordi 5 ganger 6 er lik 30. Da har vi 0 i rest. Ser du at det kommer på riktig sted? Her er det kommet fra før, og da må komma mitt stå rett ovenfor. Det blir altså 2,345.